Hvor mange løper det er dør og sånn her? Jeg tror egentlig han har gått av, men det lagger for mye til at vi kan se det. Nei, han brenner jo faen meg, men det er... Det er for mye vann her. Hvorfor er det alltid det jævla dilt vann som skjer? Yo! Yo! Hva er det du holder hånda? Det så ikke mye miljøvennlig ut. Det er sikkert... Jeg tenkte... Nei. Ta deg vekk, jeg vil. Luftkrigen. Ja, nå synker vannet. Hei, Niels. Hei. Hei, Niels. Hei. Nei, hele dritten begynte å hoppe. Fred, Olin. Fred. Oi, da brenner det jo hull i gulvet her. Kanskje ikke det kan smelle lenger, kanskje han bare begynner å brenne? Nei, nå renner du vann inn igjen. Nå tar jo hele huset fyr. Ja, men nå har det begynt å sprenge her. Nå hører jeg det. For nå tar jeg damage. Hva gjør du? Ja. Har det landet svært TNT-hull eller? Nei, vi har satt fyr på det tøy. Jeg må bare smelle ned sånne ting. Skal jeg hente den i vinteren? Hva heter det? Hæ? Den sprang så jævlig. Ykk. Han har sprengt for etter damage. Så det bare lagger det, tror jeg. Ja, ah, se nå! Nå smalt det. Nå forsvant alt. Hæ? Har du gjort det for dette? Nå smalt alt. Åh! Forsvinner det her. Oi! Åh, jeg fant noen greier under huset deres, noen grønne greier. Er det bra? Uranium. Ja, det var den øya. Jeg sa det kom til å smelle. Se, merkene i bakken og sånt. Dette, hvis du hadde fjernet gulvet, så hadde det sprengt... Hei! Hva er det her for? Vent du? Jeg fant jo... Hæ? Se vannet. Ja, etter det refiller på vann. Jeg fant øksa. Dark Matter Øksa. Nå skal jeg fjerne trær.